Ja, jeg skulle hatt en cheeseburger, ja. Ser det ut som noe burgershop, vel? Ja, ta pølse, da. Ja, nei, men da blir det en kebab, da. Svak, medium eller sterk? Tror jeg tar den ekstra sterk, ja. Sa du ekstra sterk? Ja, ekstra sterk. Er du vill? Nei, jeg skal hette kebaben min. Ser du de skoene der? Ja. Han forrige som brødre. Han stod der. Neida.